Häkchen. Lulu! Hi, Bing! Hallo, Kala! Mama, Butchi, Butchi! Hi, Bing! Hi, Pandu! Hallo, Bing! Lulu! Har du det bra, Bing? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Tog. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing leker med toget sitt i dag. Tut, tut! Se hvem som har kommet for å leke, Pandu. Hallo! Hallo. Hei, Bing! Pandu, se da! Oi, for et kult tog! Det er så... Tut, tut! Kan jeg få prøve, Bing? Greit. Se, sånn får du til å si. Tut, tut! Tut, tut! Tut, tut! For et fint tog, Bing. Hva mer kan det gjøre? Det kan gjøre alt mulig. Absolutt alt? Jep, alt som et ordentlig tog kan gjøre. Kom an, Bing. Vi ser hva du kan gjøre i klatrestativet. Ja! Toget mitt! Det gikk bra, Bing. Det ble ikke ødelagt. Bra. Kom da. Jeg tipper tunnelen. Pass godt på. Vær sånn så du ikke ødelegger det fine toget ditt. Vil du ha med toget på klatrestativet da? Jep, det blir ikke ødelagt. Jeg passer på det. Greit. Kom igjen da! Send det gjennom tunnelen! Tut, tut! Kanskje du kan tippe den litt mindre? Kjem toget ditt seg gjennom tunnelen nå? Jep, toget mitt kan kjøre gjennom tunnelen. Så send det gjennom, så får vi se. Tut, tut! Ja, visst. Toget kommer tilbake. Tut, tut. Yippie! Tut, tut. Tut, tut. Pando, vi går opp på den uste brua da. Uste bru. Nå kommer jeg. Tut, tut. Greit. Kom an, toget. Over brua nå. Klar. Hun er veldig ustø. Vær varsom så toget ikke dett av. Tror du det går bra? Toget mitt kan kjøre over bruer. Greit. Vis oss da. Kom an da. Drill det bort hit. Tut, tut. Ja, det er veldig ustøtt. Et flink tog. Tut, tut! Kom an da! Vi sender den i sklia. Det kan være ødelagt. Tog kjører i bakker. Ja. Sånn. Hva om jeg tek imot toget? Ja. Toget mitt kan kjøre i bakker. Prøv da, og så ser vi om det går. Greit. Klar, flopp? Jep. Klar? Toget har kommet fram. Tut, tut. Jeg klarte det. Jep. Tut, tut. Tut, tut. Tusen takk, flopp. På nytt, på nytt. Tut, tut. Her, greit. Tut, tut. Se på nå, se hva toget mitt kan. Toget mitt. Nei. Nei. Det er ødelagt, Flopp. Ja, det er det. Åh, det var synd.
Det var et fint tog. Jep. Jeg tror ikke det er meningen at tog skal flyge. Kan vi reparere det, tror du? Vi kan prøve. Jeg kan fikse det. Oh. Åh, jeg klarer det ikke. Det er ødelagt. Nå sitter jeg fast, og pipa vil ikke på plass. Åh, hun kan være her. Her? Hva med jula, da? Trenger ikke jul lenger. Åh, hva er det? Det er ikke tog lenger. Nei. Jeg lurer på hva det kan være. Det er en rakett! Ja, visst! Ja, en rakett! Nå er det en rakett. Fint for deg, Bingeling. 5, 4, 3, 2, 1 Utskyting! Og det sa tut-tut gjennom tunnelen. Tut-tut over den lyste brua og tippet tunnelen. Og wii, ned gjennom sklia. Og så prøvde jeg å sende den ned på taket. Og da sa det krasj! Og det ble ødelagt. Og jeg ble lei meg. Og vi kunne ikke fikse det. Så jeg gjorde det om til en rakett. Om leika de sa krasj. Og ble helt ødelagt. Så kan du kanskje sette jo sammen til noe annet. Å leke tog, det er en bing-ting. Og nå er det rakett! Kom igjen, Flo! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Mamma, putti, putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Lolo! Har du noe travelt? Går det bra med deg? Ja, det går bra! Ha det bra! Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla leker sammen i dag. Åh, det er nok Emma. Hun er kommet for å hente deg, Sulla. Jeg vil ikke at du skal fare hjem. Jeg vil ikke fare hjem heller. Men jeg er med oss. Ja! Hallo, Emma. Hallo. Er Sulla klar til å komme hjem? Vel. Oh. Hva har du gjort med de små apekatterne? De var jo her. Den fine skoen til Sulla. De er nok her en sted. Sandik! Du ser inn i skapet. Så synd at de ikke er her. Jeg har laget yndlingsmiddagen til Sulla spaghetti med erter og ost. Men jeg må nok bare ete den helt selv. Jeg elsker spaghetti med erteperte ost! Sulla! Sulla, kom her! Kile! Bing, din vesle tøyse, kom på kile! Greit, rekk opp handa om du har hatt det kjempekjekt i dag. Og nå held med hendene i lufta og vinker ha det bra. Ha det bra! Ha det bra! Jeg vil ikke si ha det. Jeg vil ikke si ha det. Greit. Vi kan være her litt lenger. Yippie! Medan vi rydder opp her. Å, greit. Jeg skal telje til 10 medan vi rydder. Og når vi kommer til 10, da skal jeg og Sulla gå hjem. Klar? 1001... 1002. Her. Takk. 1003. Flopp! Ja. 1004. Åh, Sonja. Aha, skoene mine. Hvor er den
andre skoen. 1005. Jeg fann han! 1005. Jeg kan ikke fare hjem uten de fine skoene mine. Så kjem 1006. Åh, vi gjemmer deg! Ja! Og da må vi aldri si ha det bra. Ja, aldri si ha det. Kom an! 1007. Og jeg til enda. 1008. 1009. Og 10. Hvor har de gjemt Sulla sine sko? Er de i skapet? Nei, skal tru om skoen til Sulla er nedi skittentøyskorga? Sulla? Aha! Hvor er den andre? Bing, du har vel ikke gjemt den fine skoen til Sulla ned i doen, vel? Kom an, reis deg opp. Å, nei! Bing! Bing, kanin, du kan regelen. Om det ikke er tiss, bæsj eller papir, men noe annet, så skal det ikke ned i do. Æsj, ekkelt! Nå må vi vaske den stakkars skoen. Men jeg ville ikke at Sulla skulle få det hjem, så jeg gjemte skoene hennes. Nå er den kliss mot Bing. Kom igjen, Sulla. Vi må finne noe du kan ha på beina. Bing gjør skoene min kliss våt. Den kommer til å tørke, Sulla. Men Bing, hvordan ble den fine skoen våt? Jeg gjemte den i doen. Det var ikke meningen at den skulle være våt. Du gjemte den i doen? Jeg ville ikke si ha det bra. Men det er ikke ha det bra nå. Det har det dumt. Ha det dumt. Bing, tror du at du kan gjøre det om til en ha det bra at... Unnskyld for at jeg gjorde skoene våt, Sulla. Du kan bruke den gule støvlen min i stedet. Gule støvler vet ikke våte. Det var snilt gjort, Bing. Sulla, vil du prøve den? Greit. Jeg vil gå hjem i disse. Det er morsomme. Du kan få skoene din tilbake når han har tørket. Greit? Og du kan få støvlen din tilbake når du kommer på besøk til meg. Kan jeg komme på besøk i morgen? Så klart du kan komme på besøk i morgen. Yippie! Greit. Ha det bra, Bing. Ha det bra, Flo. Ha det bra, Emma. Ha det bra, Sulla. Ha det bra, Sulla. Ha det bra, Bing. Ha det bra! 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 Sulla kom på besøk, og vi ville ikke si ha det bra. Så vi gjemte de fine skoene hennes. Og jeg gjemte en i doen. Og han var kritisk og æsj. Og Sulla sa at jeg ikke vil ha det bra, men ha det dumt. Så jeg ga henne den gule støvelen min. Og så sa vi ha det bra. Ha det bra! Ha det bra! Om det ikke er tiss eller bæsj eller papir, må du ikke ha det ned i do. Å si ha det bra, det er en bing-ting. Ha